Ja, hei. Det er Heidi her, og velkommen til ukens vlogg. Er du en flink pike? Går du virkelig til ytterste, det aller, aller ytterste for å gjøre ditt beste? Ønsker du å prestere og oppfylle andres forventninger og dine egne forventninger til deg? Ja, er du det, så velkommen i selskapet. Jeg tror det er veldig mange som kjenner seg igjen i det begrepet, hva det nå enn er for deg, og jeg kan i hvert fall gjøre det. Jeg følte jeg har vært flink pike i mange, mange år, og for meg så ble det veldig slitsomt, fordi at jeg følte aldri at jeg ble god nok. Det var alltid et eller annet jeg kunne forbedre. Det var alltid et eller annet som kunne finjusteres. Noe jeg ikke oppfylte. Noen jeg kunne sammenligne meg med som var bedre enn meg. Og forventninger som jeg trodde lå der. Så det ble veldig sånn strevsomt å alltid føle det at det var noe som måtte justeres. Noe som måtte endres enten ved meg eller ved noe jeg var i en relasjon, jobbsituasjon eller andre. Så det å hele tiden leve i et sånt, på et sånt sted, det kan være utrolig slitsomt. Og for meg så ble det så slitsomt at kroppen sa slutt, og at jeg ikke kunne gjøre stort i løpet av 1,5 år i en sykemeldingsperiode. Og hvorfor tar jeg opp dette her i dag? Jo, det er fordi at jeg visste ikke om at det fantes et alternativ til den måten å leve på før jeg kom bort i denne mentale treningen i Balanced You, som jeg har brukt nå en god stund. Jeg har delt om det i mange blogger nå. Fordi at når vi lever i den tralten, den vanlige tralten, og livet går, og vi kommer opp i situasjoner, og vi er her og der i livet, så er det vanskelig å vite at det finnes. Det er vanskelig å bare stoppe opp og ta en pause. Det er vanskelig å se disse mønstrene vi lever i, som kanskje holder oss nede. Det som føles som sånn der glasstak som bare er der og hit, men ikke lenger. Eller som føles ut som ikke vi kan relatere og ha godt samarbeid på jobben, eller at vi blir veldig slitne. Så det er noe som butter imot, og som får konsekvenser. Og hva hvis jeg kunne si til deg at sånn trenger vi ikke å leve. Vi trenger ikke å leve etter den streven, etter det å oppfylle visse kriterier, etter det å være et bestemt type menneske, eller ha det og det på plass i livet, de og de tankene, de og de relasjonene, de og de situasjonene, de og de statussymbolene for å ha det ok som menneske. For det er faktisk konsekvensen, eller det er realiteten, at det er ikke nødvendig å ha alt dette på plass. Det er ikke nødvendig å streve lenger. Det er det som faktisk er løsningen, det er jo å være et sted i livet hvor vi er mer og mer fri fra det stress eller streven etter å være flink, ikke streven etter et eller annet som må på plass i livet. Og hvordan kommer vi til et sånt sted hvor vi kan være fri, hvor vi kan oppleve livet som det er, og bidra der vi er, men uten å nødvendigvis måtte endre på, eller nødvendigvis kjenne at det er noe ved oss som må justeres eller situasjonen. Jo, det er jo ved mental trening. Og i Balanced You så er det en metode, et verktøy, veldig praktiske hjelpemidler. Og det første er verktøyet Korte øyeblikk. Og det verktøyet og introduksjonen til din stabilitet som er upåvirket av
tanke, følelser, at du føler deg bedre enn eller dårlig enn eller hva det skal være, det får du i gratiskurset Styrk livet ved et effektivt verktøy. Fordi at det er en kvalitet ved oss som er upåvirket av alt som pågår. Det er bare at vi er ikke vant til å legge merke til den kvaliteten. Så den mentale treningen i Balance You går på rett og slett å trene oss opp til å legge merke til den kvaliteten. Igjen og igjen og igjen, og det gjør vi via metodene og verktøy i korte øyeblikk. Og for meg så har det virkelig gjort en så stor forskjell i livet, ved at jeg nå virkelig føler at jeg har masse mer energi i å bidra. Jeg føler at jeg har mye bedre relasjoner, mye mer effektiv, ser løsninger, og at jeg er i det hele tatt så bidrar så mye mer og gjør så mye mer og fra et mer uanstrengt sted nå enn tidligere, enn før jeg visste om det alternativet. Så om du ikke har gjort det, gå tilbake til det gratiskurset og sjekk ut kort øyeblikk. Men så vil jeg si til dere som virkelig ønsker og er åpne for å bruke tid og energi og virkelig se igjennom strukturert, dyptgripende hvordan du lever livet. Hvilke trosmønstre, trosystemer er det som påvirker deg, som gjør at du føler deg som ikke bra nok, eller du føler at stresset bare setter seg på kroppen, eller at relasjoner i livet ikke er harmoniske, hva er det som egentlig pågår? Da vil jeg virkelig ha vurdert den fundamentale treningen i Balance You, som heter 12 Empowerment-treningen. Det som er fantastisk med den treningen, er at vi over en periode på 12 uker, virkelig steg for steg, blir guidet til å se igjennom disse trosystemene, disse mønstrene, som ofte har holdt oss tilbake. Og for første gang, det kan være veldig lysendrende, så blir det veldig tydelig og klart. Og det gjøres ved støtte og hjelp av en trener og i en gruppe. Og nå tilbyr vi den grunnleggende treningen, Full Empowerment-treningen på norsk, med oppstart i mars. Og for dere som er interessert i å vurdere det, så anbefaler jeg å ta kontakt. Rett og slett da svare på denne e-posten for å snakke med meg, avtale et møte på Skype, for å se om det er det riktige skrittet for deg nå i ditt liv. Om hva som er, hva slags mental trening som vi tilbyr i Balance You kan styrke deg. Og hvis dette er det riktige steget for deg, så vil jeg være veldig tydelig på det. Og ellers så finnes det også andre annen støtte. Så jeg anbefaler deg, er du åpen, har du lyst til å høre med, frister det med en ny måte, er du villig til å sette deg litt tid til å jobbe med deg selv og sånn nå, så svar meg, og så kan vi se på det sammen og ha en dialog sammen. Det er garanterte resultater ved 12 Empowerment-treningen, hvis man er villig og åpen til å bruke verktøy og metodene og det som tilbys. Men det er veldig kraftfullt, og det er viktig å vite hva en begir seg ut i før en begynner med den treningen. Så det var det jeg ville dele om i dag. Flink pike-syndromet kan man si farvel til, og man kan si velkommen til en ny og styrkende livsstil. Og jeg anbefaler virkelig å bruke aktivt metoden i Balance You, enten gratis, men da spesielt kraftfullt er det å ta grunnkurset 12 Empowerment-treninger. Så svar på denne e-posten hvis du har lyst til å teste det, og jeg håper virkelig jeg hører fra deg. Tusen takk for at du så på, og hei så lenge.